Kjære alle sammen. På vegne av Norsk Litteraturfestival har jeg den store gleden av å ønske velkommen til programposten Lærerinnens sang med forfatter Vigdis Hjort. Det har vært sagt før, men jeg sier det igjen. Det er liksom ikke riktig festival før Vigdis Hjort på en eller annen måte er involvert i programmet. Også i år. Vigdis Hjort har mottatt en rekke priser og utgitt tilsvarende mengde bøker. Jeg skal ikke fortelle om alle her. Men det viktigste, som alltid er hovedessensen med Vigdis Hjort, er at hun berører, engasjerer og provoserer igjen og igjen. Og denne gangen er det gjennom Lotte Bøk, engasjert foreleser i dramatikk ved Kunsthøgskolen, og avgangseleven Tage Bast, som gjerne vil filme Lotte både i undervisningen og privat. Og hvordan det går, det kan bare Vigdis fortelle om. Vær så god. Takk. I stedet for å lese, jeg leste jo i går. Nei, jeg har jo sånn på, ja, da trenger jeg ikke så der. Så tenkte jeg at jeg skulle fortelle litt, fordi jeg tenkte jeg skulle fortelle hvordan er det egentlig man kommer på at man skal skrive en bok som Lærerinnens sang. Det handler altså om en professor på Kunsthøgskolen som underviser skuespillelever i dramatikk, og mest i Bertolt Brecht. Og så på de første sidene av... Og dette er en kvinne på min egen alder, og jeg tror i likhet med veldig mange mennesker på min alder, menn og kvinner, og kanskje også yngre, så er vi kommet veldig ofte et sted i livet at man har på en måte blitt enig med seg selv om fortellingen om sitt liv. Hvis man møter nye mennesker, så forteller man om liksom, hvem man er, sitt yrke. Man har en selvfortelling, man er enig om sitt private liv, sin sivile status, sitt yrkesliv, og så videre. Og sånn er Lotte når vi møter henne på de første sidene. Så kommer denne avgangseleven og vil filme henne fordi han har en teori om at undervisning og liv henger litt sammen. Så han vil filme henne både i undervisningssituasjonen og utenfor. Og Lotte sier ja fordi de fleste professorer og de som underviser på Kunsthøgskolen er generøse i forhold til elevenes ønsker og behov. Og allerede før Tage Bast kommer med sitt kamera, så begynner hun å liksom se han med hans blikk på en måte. Hun går inn til sitt eget hus og på en måte føler seg hvordan vil det se ut, og ser det da plutselig fra et helt annet perspektiv. Og for det første så er det jo slik nå at vi lever i en tid hvor vi hele tiden driver og filmer hverandre og dokumenterer vår tilstedeværelse i verden hele tiden. Det er ikke så lenge siden jeg var i Montenegro foran noe som heter Sveti Stefan, som er så vakkert, og da ser du at i det foreldrene tar til små barn på 2 og 3 år tar opp telefonen, så kommer posituren på en måte da. Men Lotte Bøk er jo ikke så dum at hun vil velge en positur. Hun går på en måte med å åpne øynene inn i det som ligger som et potensielt selvutforskningsprosjekt i dette. Og min teori om Lotte Bøk er at hun egentlig har... Hun aner at hennes selvfortelling skurrer. Hun har et ønske om at den skal bli på en måte rystet, da. Og jeg tenker på dere selv. Hvis dere møter mennesker... La oss si at dere sitter sammen med mennesker dere kjenner godt, og så møter dere mennesker dere ikke kjenner, og så hører dere en gammel venninne, for eksempel, fortelle om sitt liv til dette ukjente mennesket. Da vil dere høre hvor utrolig mye det mennesket lyver. Hva de legger vekt på, hva de underslår, og så videre. Og det er jo veldig interessant hvis vi går, og kanskje de selvfortellingene vi har egentlig er sånne beroligende selvfortellinger, egentlig. Men hva kunne skje hvis vi forandret dem? Og jeg innbiller meg at Lotte Bøk har egentlig et ønske om å få sin selvfortelling på en måte rystet, da. Jeg siterer et dikt her, nå husker jeg ikke hvem som har skrevet det, men som går sånn, et svensk dikt. En som banker på en dør, og så blir det åpnet, og så sier den som banket, «Unnskyld at jeg forstyrrer». Så svarer den som åpnet, «Du ikke bare forstyrrer,
Du ryster hele min tilværelse. Velkommen. Og jeg tror det er noe med det. Og jeg tenker, det er ikke så lenge siden jeg var i et sånt veldig porst sted i Stockholm, la oss si sånn Aker Brygge-aktig, hvor alle menneskene som gikk, de var sånn veldig altså fra topp til tå, da, med nypussede sko og pene klokker, dokumentmapper, nye frisyrer, uklandelige på alle måter, på vei til sitt viktige virke. Og det var noe i meg som hadde lyst til å sette ut foten sånn. Men jeg er bombesikker på at i det mennesket da falt, og det ansiktet som da ville komme til syne, ville være et mer sympatisk ansikt, og som jeg kunne mer gjenkjenne meg i. Og sånn sett så tror jeg det er med at kanskje det er språkmenneskets akilleshæl. Du kan merke det på politikere for eksempel, eller forfattere. Altså at man har en forforstand, eller folk som er gode med språket i det hele tatt, de har automatikk, de kan bare trykke på sånn, og så kommer språket, fortellingen, det er der. Hvor det av og til kan nesten være en lise å se et menneske som, leter etter ord, og du nesten blir sånn spent på, hva skal det mennesket si nå, liksom, i forhold til dette, når det bare kommer ut en strøm som knytter på en knapp. Politikere, forfattere og en del andre språkmektige mennesker. Men den personlige beveggrunnen da, i forhold til å begynne å skrive den boka, var faktisk at jeg har snakket på Kunsthøgskolen, men også andre steder, om Bertolt Brecht. Og da pleier jeg å snakke om et av hans favorittstykker, og det er Det gode mennesket, sett så an. Og det handler sånn, kort fortalt, om tre guder som kommer ned på jorda for å se hvordan det står til med menneskene. Og det står dårlig til. De sviker og lyver og bedrar og dreper og stjeler, og det er ikke engang noen som gir gudene husrom. Bortsett fra det gode mennesket, sett så an, den prostituerte Chente. Hun gir gudene husrom. Og når gudene da skal reise opp igjen til sin himmel, svært desillusjonert med hensyn til hvordan det står til med menneskene, så vil de gjerne gi Chente en butikk, så hun skal slippe å prostituere seg. Men Chente, det gode mennesket, hun er jo alt for snill til å ha butikk. Hun gir jo til de som ikke kan betale. Så noen sier sånn, å, barnet mitt sulter, så gi Chente. Å, min gamle far, han har ikke hatt en bolle ris på lenge. Og Chente gir. Og så skjønner Chente på et tidspunkt at hvis hun fortsetter sånn, så kommer hun til å miste hele butikken. Og da ser Chente seg nødt til å dikte opp en slem fetter. Og en gang i måneden så dikter hun opp den, eller kler hun seg ut som ham, og drar ned til landsbyen og krever nådeløst inn sine penger. Jeg skal ha Chente sine penger, så skylder Chente sine penger. Pengene mine, pengene mine. Og stadig oftere ser hun seg nødt til å kle seg ut som han for å drive pengene sine inn. Og i landsbyen så begynner de å savne Chente, det gode mennesket, for det er blitt av henne. Chente, hun som de i sin tid utnyttet på det groveste. Men Chente har blitt gravid, og maven vokser under dressjakken. Og på et tidspunkt så blir hun nødt til å ta fettermasken av. Og da sier de i landsbyen, Chente, er det deg? Og så sier hun denne setningen, ja, jeg er begge. Å være god var for vanskelig. Akk, vår verden er vanskelig. Den som vil hjelpe de fortapte er selv fortapt. Så kommer gudene ned på hastebesøk for å se hvordan det står til, om det har skjedd noen bedring på jorda. Det har de ikke, og de bare vil reise opp igjen, men Chente liksom ber og trygler dem. Ikke reis uten å gi meg råd og retningslinjer om hvordan jeg kan være et godt menneske. De bare rister på hodet og reiser opp, og Chentes siste ord er, hjelp! Da kommer, som veldig mange av Bertolt Brecht-stykker, da kommer en forteller inn på scenen. Og han sier det, og jeg sier det på svensk, som Lotte Bøk sier det på svensk, fordi det er en bedre oversettelse, synes jeg. Og det er sånn, kjære publik, vær ikke vred om denne slut er ute av ledd.
Kan et godt menneske assisteres når happy end skal produseres? Kjære publik, det deres slut. Dere bestemmer det når dere går ut. Og det jo sant. Det jo summen av enkeltmenneskers handlinger som bestemmer om det skal bli en happy ending. Det ser veldig dårlig ut for tiden. Men det det. Og dette har jeg stått og sagt med så mye pat og så mange ganger. Unge mennesker, kjære publik, det deres slut. Dere bestemmer det når dere går ut. Og så går jeg og drikker øl. Og hva det da vært liksom alt sammen når jeg ikke klarer å omsette det i handling i mitt eget liv i det hele tatt da? Og det gjør jo at jeg ville liksom prøve å forske litt i det. Og da tenkte jeg at det faktisk noen ting vi, altså det noen ting vi sånn, det små ting vi faktisk kan gjøre, tror jeg da. Jeg prøver å være optimistisk, og jeg prøver å dytte Lotte dit. For det Lotte forstår, det jo at når hun ser filmen om seg selv, som en forferdelig film, men vi ser den bare gjennom Lottes øyne, så vi vet ikke hvordan den objektiv Og jeg tror at Lotte ser den mye mer forferdelig enn den faktisk fordi hun ønsker å bli rystet ut av sin selvforståelse. Hun skjønner bare at det språket her kan jeg ikke bruke. Og så reiser hun ned til Hellas for å være et sted hvor man på en gammel nedlagt stadion for å sortere klær for flyktninger, hvor datteren min har vært. Og det som gjorde inntrykk på meg var datteren min som fortalte. Der det jo veldig mange som der av ulike grunner. Veldig mange har beveggrunner hjemmefra for å komme. De har opplevd sorg, skilsmisser, samlivsbrudd, ulike ting. Eller de vil, og de fleste vil ut i strendene hvor det dramatisk, og ta selfies og så videre. Men hun fortalte da om en gresk kvinne som kom liksom hver dag uten å ta et bilde, uten å snakke med noen. Men bare det at hun hadde en kropp bidra til å sortere sko. Og datteren min viste meg det på en sånn måte som jeg liksom bare tenkte sånn, ja, bare det, og at du har en kropp, og det ingenting det å sortere sko for flyktning, det i hvert fall ingen bivirkning. Så det ikke dårlig for noe i verden, så da dytter jeg Lotte dit. Men det jeg prøver å si noe om egentlig, det det at sånn som verden ser ut i dag, da skal jeg prøve å si i klartekst noe som jeg ikke prøver å si, eller som jeg skriver romaner fordi jeg ikke vil si det i klartekst, men jeg tror og si at det vi kan gjøre noe med, det faktisk vårt eget perspektiv på tingene. Altså det vi må selvfølgelig være medlem i de riktige organisasjonene, stemme på de riktige tingene, sortere søppel, men vi kan også forandre perspektiv på noen ting. Og jeg husker igjen min datter, men den andre datteren. Jeg hadde storfart, vi liksom gikk i Sandvika, jeg inn i bakeren for et brød, tilbake på Joe and the Juice, for Joe and the Juice, eller sånn. Og så sier datteren mitt meg, mor, du sa ikke takk. Og så sier jeg, ok. Og så sier hun, jeg hadde ikke tenkt å si det til deg. Men da du løp inn til bakeren, så var det en eldre kvinne som så at du hadde så stor fart, og antageligvis hastverk, så hun åpnet døren for deg. Og så bare kommer jeg inn forbi, og da hadde hun, denne eldre kvinnen, sagt til sin like gamle veninde, det var ikke mye takk å få der. Og så sier jeg, ok. Og så hadde da datteren min også sett at jeg bare kom på the Joe and the Juice, som det, eller Joe and the Juice, som du lukte vigg. Det sier jeg bare sånn. Og så har jeg tenkt sånn, ok. Takk. Men så har jeg begynt å si takk. Jeg har blitt mye flinkere til å si takk. Det gjør en liten forskjell. En bitte liten forskjell. Takk. Se. Si takk. Redder ikke verden, men liten perspektivforskyvning innenfor vår rekkevidde. Det så mye som ikke innenfor vår rekkevidde. Og så la jeg Lotte for eksempel gå ut i dette oløse. Hun snakker jo ikke gresk i Aten. Og en gang komme ut i byen og late som om hun gjest som invitert til et selskap. Da. Og kjempeglad for å være invitert. Hilse på alle de andre gjestene. Nei, du så hyggelig. Neste dag at hun vertinnen som har invitert alle de andre, og kjempeglad for at alle har kommet. Og det noe med en holdning vi kan ha selv til vårt liv, da.
Sibel Bedford har sagt at når man ung, og nå vi så unge så lenge, liksom, så gjør man alle ting liksom, sånn, fordi man har en følelse av at det begynner egentlig snart. Altså, det en form for sånn generalprøve. Det begynner snart på ordentlig, og så plutselig så går teppet ned. Og så skjønner du, det var forestillingen, liksom. Og det den, den på en måte opplevelsen av at det faktisk forestillingen, og det jeg tror, eller jeg prøver å dytte Lotte dit, hvor hun forstår at det nå, det ikke forestillingen. Det begynner ikke neste uke, eller det en neste gang, og så videre. Men en annen ting, ta en liten omvei, for jeg kommer tilbake til det, men i forhold til at Svetlana Aleksejevic, som også interessant i denne sammenhengen, Nobelprisvinner i litteratur, men det hun skriver jo bare rett og slett ned samtaler hun har med andre mennesker. Men hun nekter å bli kalt dokumentarist, for hun sier nei, virkeligheten må alltid fortolkes. Den må alltid fortolkes, den kan ikke bare skrive rett ned. Og så snakker hun om sin metode, så sier hun at for hun snakker om det daglige språket, så sier hun et høylitterære språk kan ikke konkurrere med det daglige språket som mennesker kommer til i en samtale. Og at når mennesker snakker utrolig vakkert, helt vanlige mennesker, særlig når de snakker om døden og kjærlighet, så stiger det høyere opp enn sitt daglige jeg. Det går opp på tå. Og det vet jo alle dere også, at dere har opplevd personlige samtaler som har vært helt avgjørende for livene deres, hvordan dere har gjort valg fordi dere har snakket sammen med noen om viktige ting, eller plutselig har forstått noe som har gjort at dere har forandret retning i livet. Og det også innenfor vår rekkevidde. Og for å legge til rette for samtaler med våre medmennesker som gjør at vi kan få de eller oss selv til å gå opp på tå, for da løftes både den som forteller, og den som blir fortalt. Og det jo også sånn som... Nei, jeg går... Nei, jeg tror... Da går jeg inne med en ting før jeg begynner å optimere. Og som jeg tror faktisk da, altså det der med å legge til rette for gode samtaler, si takk, forstå at det den eneste muligheten. Hvis jeg da tenker på, bare fortelle fort om Søren Kierkegaard, som jeg begynte på idehistorie og leste da jeg var 17, eller 18 var det vel, fordi han var reklamert med sånn i universitetets brosjyre. Lurer du på hvem du eller lurer du på hvorfor du her? Og jeg lurte på begge deler, og jeg begynte på idehistorie, og så skulle jeg lese Søren Kierkegaard. Og jeg leste han, jeg skjønte ingenting, men jeg skjønte at jeg var i nærheten av noe viktig. Og Sigmund Freud har sagt det om det stedet i en nattlig drøm, hvor det åpner seg en kanal inn til det gåtefulle og ukjente. For Freud tror i likhet med Søren Kierkegaard at det finnes en veier til innsikt om livet og tilværelsen uavhengig av vitenskapene og statistikkene og laboratoriene. Så jeg tok med meg Søren Kierkegaard da jeg kom i sånn krise. Eller jeg var kanskje ikke helt, han hjalp meg inn i krisen. Husk at jeg satt på vei inn til New York og leste om spissborgeren. Spissborgeren, det det mennesket som bare gjør akkurat det som følger alle samfunnets skrevne og uskrevne regler. På alle måter, fra innerst til ytterst, følger alle regler, har en følelse at de velger en kone, en barn, et yrke, en jobb. Men egentlig det bare et nyttig brikke i samfunnsmaskineriet som gjør det samfunnsmaskineriet bestemmer det til. En automat i bevegelse, sier Søren Kierkegaard om spissborgeren. Og jeg satt der og skjønte, jeg en spissborger. Jeg gift med en spissborger. Jeg har født 3 spissborgerlige barn. Jeg må skilles, og det gjorde jeg når jeg kom hjem. Men jeg fikk litt hjelp av en som heter Paul Moxnes, som hadde skrevet... Så da jeg var 10 år, så skrev jeg et lite dikt som jeg sendte inn til Dagbladet, som de trykket, og det går sånn.
Og som han, Paul Moxnes, kom hjem fra den New York-turen, så hadde han skrevet en bok som heter Hverdagens angst, og der lå det, hadde han brukt det diktet som titel for et, eller som motto for et kapittel. Og det diktet går sånn. Hva meg? Det mine øyne, eller det min nese? Kanskje det munnen, kanskje hele fjeset? Kanskje det noe jeg ikke kan fjerne? Kanskje det bena? Kanskje det tærne? Eller kanskje min hjerne? Alt har jo et navn, og alle navn har mening. Unntagen ordet meg som sitter alene. Hva kan vel det ordet mene? Så hadde han klippet ut, brukt det som et motto for et kapittel, og under diktet så sto det Lille Vigdis sitt spørsmål. Nei, svaret på Lille Vigdis sitt spørsmål vil bli avgjørende for hennes liv. Et engstelig svar vil gi et helt annet liv enn et modig svar. Og det har jeg tenkt på så mange ganger når jeg er i valgsituasjoner. Vi blir som eksistensialister mener, blir til i valgene våre. Skal jeg svare modig eller svare engstelig på hvem jeg er? Men i hvert fall, så det var Spisborg her, men så sier da Søren Kierkegaard, han sier at det, hvis man da har avslørt Spisborgeren, som bare følger alt, liksom, tror en velger, men egentlig ikke velger, automatisk bevegelse, så blir man estetiker. Og estetikeren er sånn her, ler av Spisborgeren, det er sånn. Herregud, liksom, bare holder de på. Spisborgeren, det er ikke noe mening med det. Jeg kan ta for meg erotiske gleder og reiser og så videre. Og er likegyldige og ironiserende i forhold til Spisborgeren. Det er estetikeren som sier, gift deg, og du vil angre det. Gift deg ikke, og du vil angre det. Gift deg eller gift deg ikke, du vil angre begge deler. Heng deg, og du vil angre det. Heng deg ikke, og du vil angre det. Heng deg eller heng deg ikke, du vil angre begge deler. Altså, det er totalt indifferent. Og Søren Kierkegaard mener at det er jo ikke et sted å være. Så sier han, tegner han opp etikeren. Og på overflaten så kan etikeren framstå, ligner på overflaten, ligner etikeren på Spisborgeren. For etikeren, han skjøtter sine familiære og samfunnsmessige plikter. Men i motsetning, la oss ta ekteskapet, i motsetning til Spisborgeren, for han er blitt lei av sin kone. Hun er blitt tykk og fet og kjede, han har begynt å se på andre. Men han skiller seg ikke, for det gjør man ikke. Mens etikeren, hvis han har valgt å elske i gode og onde dager, så står han ved sitt løfte. Fordi han har respekt for seg selv, og respekt for den han har avgitt løfte til. Og det der å være i verden på en sånn... Altså det Søren Kierkegaard sier er at det å være menneske på jorda, heldiggris har du fått lov til å være menneske på jorda. Tillitserklæring fra oven, en oppgave. Hva er det da med fynn og klem og all din inderlighet og alt ditt ansvar? Han sier det er så mange mennesker som bor i kjelleren hos seg selv, selv om det er ledig i de øvre etasjer. Hvor utsikten er vi og perspektivet, uendeligheten liksom. Og det er jo også innenfor vårt perspektiv å klatre oppover. Og den gangen jeg tenkte at jeg hadde liksom fått Kierkegaard inn under huden, var da jeg sto i en liten armensk kirke i Montenegro, så tente jeg lys for å holde jeg glad i. Jeg var helt alene i den bitte lille steinkirken. Så begynte lyset å blafre, så ble det stille, så blafret det, så ble det stille, så blafret det, så tenkte jeg, hvor trekker det fra? Nei, ingen ser det var. Så forsto jeg, det er min pust. Og så forsto jeg den veldig kirkegårdske tankegangen, at bare ved at jeg puster, setter jeg ting i bevegelse. Bare ved at jeg lever, setter jeg ting i bevegelse. Hvilken mulighet, hvilket ansvar. Det vet jo alle hvordan et menneske kan komme inn i et rom og forandre det rommet. Og det er også et perspektiv som ligger innenfor oss å kunne forandre da, vår egen holdning til vårt liv og våre medmennesker. Og da skal jeg ta et par, tre ting fort til slutt. Jeg satt på Oslo S en grå novemberdag. Sånn, himmelen var veldig tung. Jeg var tung. Alle menneskene hadde tunge, grå drakter. Det var tung i ansiktet. Og jeg satt og leste Sykdommen til døden av Søren Kierkegaard. Og skjønte ingenting. For det er veldig mye teologi og sånn. Men på et tidspunkt så har han en note. Og da er det alltid spennende når Søren Kierkegaard har noter. Og så sto det. Tenk deg et kjempedigert keiserrike. Kjempedigert, millioner på millioner på millioner av mennesker, landområder på landområder på landområder. Kjempedigert, strålende, mektig keiser.
hos en bitte liten leilending der borte. Fattig leilending. Og så får den fattige lille leilendingen i hjørnet av riket, han får bud fra keiseren. Han sier sånn, hæ? Vet keiseren at jeg finnes? Ja. Han vet at du finnes, han vil gjerne møte deg. Altså, det kan jo ikke stemme, liksom. Jo, han vil veldig gjerne møte deg. Og ikke bare det, han vil gjerne at du skal bli svigersønnen hans. Det nå bare tuller meg. Hvis jeg begynner å tro på det der, da kommer jeg liksom til å bli le av meg bak ryggen min. Jeg kommer til å bli karikert i bladene. Jeg kommer til å bli ulykkelig hele mitt liv. Og så står det, det skal mot til å tro at det høyeste vil deg noe. Jeg er ikke religiøs, men jeg fikk sånn, det høyeste vil meg noe. Så jeg gikk ut på Oslo S, og så var det akkurat som jeg så alle menneskene med meg. Det høyeste vil deg noe. Og deg. Og deg. Og det er jo sånn at hvis det finnes noe høyere, så vil det jo helt garantert alle sammen, ikke bare liksom noen spesielle mennesker da. Og det er også noe som man kan forsøke, som er innenfor vår rekkevidde i forhold til å forandre vårt eget synspunkt. Og Thomas Tranströmer, den svenske Nobelprisvinneren, han skriver jo et, han har et dikt som heter Romanske båger, hvor diktets jeg står inne i en sånn romansk kirke på kontinentet, hvor det velver seg velv etter velv etter velv, uendelig oppover, og han står der sammen med masse andre turister og ser opp i denne velv etter velv, blir nesten svimmel, og så får han et syn. Og det er en engel som kommer ned til skulderen hans, og som sier, skjems inte över att vara människa. Vær stolt. Inom dig välver sig välv efter välv uendelig. Og så går han ut på piazzaen sammen med alle de andre turistene, overveldet av synet inne i kirken, men også av det veldige sollyset utenfor. Og så ser han ned på sine, eller ser bort på sine medturister, herr og fru Tamara fra Japan, herr og fru James fra USA, og så står det, innom dem velver seg velv etter velv, uendelig. Og det, hvis vi klarte å se på våre medmennesker, det er jo ikke bare, jeg føler jo at det er velv etter velv etter velv inni meg, men altså, hvis jeg skulle ta innom her at det faktisk er sånn for alle andre, så blir det jo krevende, men også på en eller annen måte litt oppløftende. Og helt til slutt da, så tar jeg, fordi jeg begynte med Brecht, han som sa i, vi snakker om hva som er sant og hva som ikke er sant. Brecht, han opplevde som medisinerstudent under Første verdenskrig og sto overfor de mest lemlestede. Og opplevde mellomkrigstida, var den første som måtte rømme fra Tyskland og så videre. Så skriver han to setninger da. Mellomkrigstiden, jeg synes det gjelder nå også. Regjeringene skriver fredsavtaler, lille mann. Skriv testament. En annen, før jeg tar det siste diktet, som jeg også synes er så fint i forhold til det å klare å uttrykke en livsfølelse på fire linjer. Det går sånn. Jeg sitter i veikanten og ser på at sjåføren skifter ut et hjul. Jeg likte meg ikke der jeg var. Jeg liker meg ikke der jeg skal. Hvorfor ser jeg på hjulskiftet med utålmodighet? Men det siste diktet, som er en oppfordring til dere alle sammen, tror jeg på en eller annen måte, det heter Kunden, er også skrevet i mellomkrigstida. Da trygdene ble redusert fordi man skulle ha penger til krigsindustrien, og det går sånn. Jeg er en gammel kone, og da trygdene ble redusert, så hadde jeg ikke lenger råd til å gå i butikkene som jeg før gikk daglig. Så jeg stoppet å gå i butikkene som jeg før gikk daglig. Men en dag tenkte jeg over det, og så begynte jeg igjen å gå i butikkene som jeg før gikk daglig. Ba om det jeg pleide. Ikke mer, men heller ikke mindre. Et halvt brød, en purre og en kålrot. Og bare da kjøpmannen regnet sammen summen jeg skulle betale, og jeg åpnet min portemonnaie, måtte jeg bekjenne at jeg ikke hadde råd til det. Og hoderystende gikk jeg ut av butikken, sett av alle kunder. Og så står det, for hvis den som ikke kan betale, ikke viser seg der mat blir kjøpt, vil man tro at de ingenting trenger. Og det er på en måte en revolusjonær handling fra den konen som også er innenfor vår rekkevidde. Tenk på hvordan vi skammer oss hvis det er så kort avvist.
på terminalen, og hvordan vi har i vårt samfunn sublime mekanismer som gjør at vi, de som har det verst hos oss, på en måte fjerner seg fra, fra scenen. Og det, så det, helt sånn, det jeg prøver å si noe om, tror jeg, med den liksom, boken, er å rykke Lotte ut av hennes sin selvforståelse og selvfortelling, fordi hun aner at den skurrer på en eller annen måte. Men jeg prøver også å gi henne nytt mot på et eller annet vis. Og nå leste jeg bare akkurat dette i går, men jeg synes at det er fint allikevel. Og det var den gamle kinesiske vismannen da. Den gamle læreren ville ha ro, så da det ble ufred i landet, snørte han sine sko for å vandre ut. Etter en tid møter han og gutten som fører oksen hans en toller, som spør om de har kostbarheter å fortolle. Og gutten sier for liksom å forklare alt. Han har vært lærer! Og tolleren spør, fant han noe ut? Og ja, svarer gutten, at det veike vannet i bevegelse, med tiden beseirer den mektige steinen. Du forstår, det harde taper. Og da tenker jeg på at sånn som verden ser ut nå, og så forferdelig umulig den ser ut, så tenker jeg at hvis vi alle er sånn veikt vann i bevegelse, så er det eneste vårt håp å beseire den steinen. Da så må vi være som Kirkegård og Brecht og alle sammen, fortaler oss til, og så må vi tillate oss å gå og drikke øl etter at man har snakket med patos, som jeg har gjort nå. Så nå går jeg og drikker litt øl, men det betyr jo ikke at jeg prøver å la det også synke inn og få konsekvenser for mitt liv. Takk, takk.